Dette læringsobjektet tar for seg forskningsforfatterskap og fusk i forskning. Læringsobjektet har to mål. For det første, du skal vite hva som menes med forfatterskap i forskning. Og to, vi skal gå gjennom eksempler på fusk i forskning. Så hvordan bestemmes forfatterskap blant forskere? Mye om dette handler da om hvem som skal krediteres i forskning. Gjerne så er det sånn at forskere deltar i rituelle turneringer der prestisje og status er viktig. Og det er ulike tradisjoner mellom fag. I noen fag så jobber forskere mye i team. For eksempel i medisin og realfag kan vitenskapelige artikler ha mange forskere. Og ofte så er det sånn da at førsteforfatteren, altså det vil si navnet på den forfatteren da som kommer først i en lang liste med forfattere, er gjerne den som da har gjort mest i et forskningsarbeid. Andre fag jobber forskere kanskje alene. Innen samfunnsfag og humanistiske fag kan vi gjerne finne vitenskapelige artikler som har bare en forfatter, men samarbeid er også vanlig der. Så har det blitt gjort forsøk på å lage enhetlige regler for forfatterskap i medisinsk forskning. Dette forsøkte man å gjøre gjennom Vancouver-reglene fra 1978. Reglene ble utarbeidet av en gruppe redaktører av internasjonale medisinske tidsskrifter, og man definerte noen minimumskrav til vitenskapelig forfatterskap. Og disse består av, for det første, en forfatter må gi substansielle bidrag til idé- og forskningsdesign, datainnsamling eller analyse og tolkning av data. 2. Skrive utkast eller bidra med betydelig revisjon av et manus. Og nummer 3. Godkjenne den endelige versjonen for publisering. Så er forskere ærlig. Offentligheten har gjerne høy tillit til forskere, men det viser seg at allerede i 2015 så er det stadig flere artikler som trekkes tilbake. En annen måte å si det på er at forskningsresultatet blir erklært ugyldig. Og i Universitetsavisen den 6. mai 2016 kan vi lese om at det har blitt mer systematisk overvåkning og bevissthet rundt innholdet i forskningsresultater. Det vises til at tidsskrifter trekker tilbake forskningsarbeid, og en vitenskapelig tilbaketrekning er kalt retraction, og det er økende antall artikler. I 2015 så var det ca. 700 vitenskapelige artikler, og Universitetsavisen skriver: «Årsaker til tilbaketrekning varierer over skalaen for feiltolkning av data, ærlige feil, og slurv med dokumentasjon av dem, til sekkeposten Researcher Misconduct, som omfatter plagiering, fabrikering av data, det siste, regulært juks. Man regner at om lag halvparten av tilfellene hvor artiklene trekkes tilbake skyldes misconduct. Så et eksempel da på fabrikering og forfalskning av forskning i Norge hadde man med den såkalte Sundbø-saken fra 2005 til 2006. Og Jon Sundbø var en up-and-coming tannlege og lege. Han var en kreftforsker, og han publiserte i anerkjente medisinske tidsskrifter og fikk forskningsstøtte for dette arbeidet. Camilla Stoltenberg ved Nasjonalt Folkehelseinstitutt fikk mistanke om regelmessigheter i en artikkel i det velrenommerte tidsskriftet The Lancet. Artikkelen hadde Jon Sundbø som førsteforfatter. Artikkelen bygget angiveligvis på data som var levert av kreftregisteret, og senere skulle det vise seg at kreftregisteret ikke hadde levert data til Sundbø sin artikkel. Det ble opprettet en granskingskommisjon. Granskingskommisjonen fant også at Sundbø hadde diktet opp 500 pasienter som var datagrunnlaget for den vitenskapelige artikkelen publisert i The Lancet. Sundbø-saken avdekket også at Sundbø hadde hevdet å motta forskningsstøtte fra ulike organisasjoner som aldri hadde gitt ham støtte. Han hadde også gitt uriktige opplysninger ved ansettelse som overlege, og aldri fullført en spesialistutdanning. Dette førte til at 13 vitenskapelige artikler ble tilbaketrukket, og doktorgradsarbeidet hans ble underkjent og også tilbaketrukket. Og det skulle vise seg at Sundbø hadde holdt på med systematisk juks helt tilbake igjen til 90-tallet. Andre måter å forstå fusk i forskning er plagiering, og dette vil si å utgi andres arbeid som ens eget. Dette kan for eksempel være at en vitenskapelig ansatt utgir studentarbeid som et eget forskningsarbeid, at det er mangel på dokumentasjon av kilder i et arbeid som er utgitt for å være ens eget, og det er bred enighet om kravene til et originalt vitenskapelig arbeid. Vi har også tilfeller av påstander om plagiering i norsk forskning, blant annet fembindsverket Historien om Norge, skrevet av Karsten Alnæs. Beskyldningene med Alnæs startet med en artikkel i Morgenbladet i november 2003 med overskriften «Historien om et plagiat». Anklagen gikk på mangelfull bruk av referanser i teksten til kilder, dels at lengre utdrag fra ulike kilder var nesten ordrett gjengitt. Og en av de sterkeste kritikerne var sosiologiprofessoren Willy Pedersen, som mente at Alnæs hadde sitert fra en av hans bøker uten sitattegn.
Så har vi det vi kaller selektiv publisering, dobbeltpublisering og salamisering. Og selektiv publisering vil si en form for mangelfull publisering. Det betyr at man kun tar med forklaringer som støtter forskerens favorittforklaring. I kvalitativ forskning kan det være sånn at forskeren kun tar med intervjusitater som understøtter forskerens syn. Og i kvantitativ forskning kan det kanskje være bevisst bruk av noen typer data. Man har tilfeller av tabloidisering av forskningsresultater. Dette kan dreie seg om å unnlate å fortelle om uønskede bivirkninger av en ny medisin. Dobbeltpublisering. Dette vil si at identiske arbeider publiseres i to ulike tidsskrifter. Ofte kan forskere gjøre dette her for å få flere publikasjonspoeng. Og salamisering vil si at man deler opp funn i små stykker for å oppnå mange vitenskapelige publikasjoner.